Hei hei, Thomas Moen her. I dag skal jeg snakke litt om hvorfor og hvordan man jobber med konverteringsoptimalisering. Hvorfor bør være ganske tydelig. Du som nettbutikk ønsker at flest mulig som kommer innom butikken din velger å handle hos deg. Og fakta er at hvis det er under 1% som velger å handle hos deg, altså hvis det er en konverteringsrate på under 1%, så er det tilnærmet umulig å få lønnsomhet på annonsen din. Det vil være svært vanskelig for deg å tjene penger på å annonsere og markedsføre deg hvis det er under 1% av de som besøker deg som handler. Så med å jobbe aktivt med KO2-konverteringsoptimalisering, så kan du da sørge for at flere og flere av de som faktisk kommer inn på butikken din, om det er organisk, eller om det er via annonsering, eller om det er sosiale medieposter, eller om det er e-post, men at det faktisk er verdt mer penger. Så la oss si du i dag betaler 200 kroner for at noen kjøper klærne dine via annonser på Facebook, og du går fra 0,5 til 1% konverteringsrate, så har du halvert annonsekosten din. Du vil ha like mange mennesker inn på butikken din, men du vil ha halvert kosten, det vil si at du er dobbelt så lønnsom som du var tidligere. Så du bør aktivt jobbe med konverteringsoptimalisering hele tiden. Det jeg har oppdaget, min jobb er å snakke med nettbutikker. Monoko, som er byrået jeg driver, vi hjelper 50 nettbutikker med annonsering og e-postmarkedsføring, og i den forbindelse så snakker jeg også med flere hundre stykker som ønsker å jobbe med oss i løpet av et år, og noe av det jeg alltid snakker om er konverteringsoptimalisering. Og veldig få sier de jobber med det, alt for mange har under 1% konverteringsrate, og de få som sier at de jobber med det, også hos kundene våre, jobber egentlig ikke med det, de bare gjør noe, de gjør noen endringer, de gjør noen tester, men de gjør det ikke på en systematisk måte. Og etter å da ha sett Jonas Moe sitt glimrende foredrag på netthandelskonferansen, og også fått inn Moodify, som er et veldig flinkt norsk byrå som mastermind vår, Martha Klarmann og jeg driver en mastermind med 20 nettbutikker som vi jobber med veldig tett gjennom et år. De har begge kommet med mange gode råd, og det har da krystallisert seg til en sånn enkel prosess som jeg tenkte å dele med deg i dag. Så det er egentlig 5 enkle steg. 1. Finn hypoteser. 2. Lag en plan. 3. Gjør testingen. 4. Evaluer. Og 5. Repeter. Den skal bare gå raskt gjennom hva det egentlig betyr, og så viser det de verktøyene som jeg anbefaler deg å teste ut for å gjøre dette. Så steg 1. Finn hypoteser. Så i stedet for bare å begynne å gjøre ting, så ønsker jeg at du setter deg ned og finner ut av hva slags endringer kan jeg gjøre som jeg tror vil ha en positiv påvirkning på konverteringsraten, det vil si at flere velger å handle. Begynn gjerne bare med å se på siden din med friske øyne selv. Start fra slutten, det vil si helt fra utsjekksprosessen, og så begynn å liksom jobbe tilbake og noter ned ting du tror vil gjøre det lettere for deg å få flere salg. Det kan være at du ser at du burde legge til Klarna og Vipps i utsjekken. Det kan være at kjøpsknappen må komme på første scroll på mobilsiden din og så videre, men du noterer deg ned en del hypoteser på hvordan du tror ting kan påvirke positivt. I tillegg så anbefaler jeg deg å legge inn et verktøy som heter Hotjar. Hotjar er et verktøy der du legger inn en liten kodesnutt på toppen av siden din, og så vil Hotjar da på en enkel måte kunne spore hva dine besøkende gjør. Det vil si de kan lage vise videoer av hvordan folk beveger seg. De kan vise det som heter heatmap, som er da at du kan se hvor langt folk har scrollet, og du kan også kjøre spørreundersøkelser, som jeg anbefaler deg å gjøre, der da at kanskje du har vært på siden din et minutt og ikke handlet, så kan det hoppe opp en liten pop-up som sier, hei, hva er det du leter etter, hva kan jeg hjelpe med, og så kan de svare på en del spørsmål, og så lærer du da hva folk ikke får til. Så med å legge inn Hotjar, med å skrive ned dine egne notater, og kanskje også spørre andre, hvordan ville du gjort at dette hadde liksom vært lettere å handle,
så lager du en plan. En plan er bare et enkelt dokument i Google Docs, i Word, i notater, hva som helst egentlig, men det er en liste av hypotesene du har laget, og hvorfor du tror at det vil ha en positiv impact. Og jeg vil også anbefale, ikke fall for fristelsen, og liksom bare kast alt ut og begynn helt på nytt lag, ny nettbutikk og så videre. Jobb med det du har og gjør små endringer basert på reell data og innsikt i stedet for liksom bare scratch alt. Men det du vil er at da, når du har skrevet ned alle hypotesene dine, så rangerer du de etter da hvilken hypotese du tror vil ha mest positiv effekt på konverteringsraten din. Så begynner vi der. Da går vi til steg nummer tre, som er da å begynne å teste og kjøre tester. Da skal du altså finne ut hvordan hypotesen din leverer. Det som er lurt da, i stedet for å liksom få utviklere til å gjøre masse store endringer og så videre, så anbefaler jeg et verktøy som heter Google Optimize. Også en liten kodesnutt som du kan legge inn på siden din, og der du da, uten å være en designer, kan begynne å dra elementer, kjøpsknappen til høyre eller venstre, bytte ut det ene bildet med det andre, teste forskjellige overskrifter og så videre, men du kan bare klikke og gjøre endringer i nettbutikken din uten å kunne kode det. Så når du har satt opp den testen, det vil si at da har du en original versjon, som er den versjonen uten at du har gjort endringer, og så har du en versjon som for eksempel er at du tester om kjøpsnappen skal være på høyre eller venstre side av et bilde, og så kjører du den testen. Så lar du den testen kjøre i hvert fall 2 uker, og til du får nok data til at Google Optimize sier at den ene er bedre enn den andre. Da går du tilbake til planen din, til det dokumentet ditt, og så fører du inn at for eksempel det å ha kjøpsnappen på høyre side selv på venstre side gir meg en 20% høyere konvertering. Hvis det da er en positiv test der da den hypotesen din har vunnet, så kan du be utviklerne dine om å fjerne eller flytte knappen fra venstre til høyre, for eksempel. Men gjør disse testene selv. Du fører altså det inn i dokumentet ditt, og når du er da ferdig med å notere hva du har lært, og vet utviklerne gjøre en endring, og den endringen er gjort, så kan du teste en ny hypotese. Ikke sant? Og da går du bare videre i dokumentet ditt, og tester en ny hypotese. Så repeterer du bare dette til du har gått gjennom planen din. Så da går du gjennom alle hypoteser, gjennomfører en reell test, får reell data på hvor positivt eller negativt hypotesen din påvirker ting, og deretter implementerer du den endringen hvis det er positivt, eller gjør en ny test hvis det er negativt. Så holder du bare på å gjøre det gående. Da jobber du på en systematisk måte. Da jobber du med konverteringsoptimalisering på riktig måte. Finn hypoteser, lag en plan, gjør en testing, evaluer og repeter. Og det her bør du fokusere med i hvert fall til du har 2-3% konverteringsrate. Dette er det viktigste arbeidet du kan gjøre, for da er hver besøkende verdt mer for det. Etter det så kan du begynne å tenke på snittordreverdi og livstidsverdi og alle disse tingene. Det er en helt annen video, men i dag så vil jeg bare si, begynn å gjøre konverteringsoptimalisering på riktig måte. Det vil være verdt så utrolig mye penger for deg. Det vil gjøre at all markedsføring, all annonsering, alle ting du gjør for å skape lønnsomhet i butikken din, vil være enklere. Så mitt navn er Thomas Moen. Jeg driver Moen & Co. som hjelper små nettbutikker å vokse. Er det en nettbutikk som omsetter mellom 2 og 50 millioner kroner i året, så er vi et type byrå for deg. Vi hjelper deg med annonsering, og vi hjelper deg med e-postmarkedsføring. Lykke til med konverteringsoptimaliseringen din, og ha en fin dag videre. Ha det fint.